Vær så god, Brita. Tusen takk, Malene. Velkommen alle sammen. Det er veldig rart ikke sitte her og forelese uten å se et menneske, men det, sånn er det bare i disse koronatidene. Jeg har jo hatt litt, jeg underviser jo på universitetet også, da, så jeg har litt erfaring fra våre som har snakket til veggen eller til kommoden her jeg sitter nå. Som Malene sa, så har jeg sagt ja til å ha et kurs i plantesystematikk, og dette er da første del av seks. I dag skal jeg prøve å gi deg en liten innføring i plantesystematikk som vitenskap, og litt om utviklingen av landplanter fra deres forfedre. Og så skal jeg gå litt gjennom tidligere og nålevende helsebordet. Det er kanskje noen som allerede lurer på hva karsporeplanter er, men det kommer vi tilbake til. Ja, sånn. Det var litt tungt å komme videre. Ja. Bakgrunnen for dette foredragsserien er på en måte et publikasjon som jeg har skrevet i samarbeid med Norsk Botanisk Forening, som heter kort og enkelt plantesystematikk. Den publikasjonen her, den kom i stand, eller den hadde egentlig en forløper som kom ut i 98, var det vel. Da jobbet jeg på Landbrukshøgskolen på Ås, og da hadde jeg ansvaret for undervisning i systematikk. Og det var dårlig med lærebøker, så det måtte jeg bare skrive selv. Så den brukte jeg noen år mens jeg var på Landbrukshøgskolen, eller på, hva er det heter for noe da, NMBU. Og så flyttet jeg til Naturhistorisk museum etter hvert, og glemte nærmest hele greia. Men så viste det at denne her publikasjonen min fra Ås, den hadde levd litt sånn sitt eget liv, uten at jeg helt hadde vært klar over det, og det synes jeg for så vidt var veldig hyggelig, men jeg ble litt sånn skamfull også når jeg så hvor utdatert denne her publikasjonen var blitt etter hvert. Så da, men samtidig var det også Botanisk Forening som ønsket seg en sånn type publikasjon. Da. Så det, etter en del strev og litt tid og slit med tillatelser til å publisere skisser og så videre, så kom det nå til slutt ut i 2019 på sommeren. Så det er liksom denne publikasjonen her da, som dere har kan mulighet til å laste ned, som dere har gjort allerede. Så denne serien her, den er bygget på den publikasjonen. Og jeg var litt sånn, ja, holde en hel forelesningsserie, det kan jo kanskje være litt friskt, selv om jeg må også si at denne publikasjonen her, det bruker vi også på et bachelorkurs på Universitetet i Oslo, sånn at det jeg har for så vidt undervist en del av det først for folk tidligere, men det blir jo en litt annen greie da å ha en sånn serie for et sånt publikum som Botanisk Forening er. Men jeg må si at jeg brenner jo for fag og for biologisk mangfold, og jeg tenker liksom at for biologisk mangfold så er systematikken vanvittig viktig for å kunne ta vare på og skjøtte botaniske mangfold, så må man også vite om hvilke planter man har, og hvordan det er slekt med hverandre, og det er mye sånn man trenger å vite om planter for å kunne skjøtte det på best mulig måte, eller biomangfoldet. Så synes jeg det er ganske morsomt å formidle, egentlig. Så det er også en positiv ting, og så tenkte jeg også at sånn, nå i koronatid og sånn, så er det fint å kunne prøve å bidra litt til at folk har noe hyggelig å holde på med. Men jeg liker jo aller best selvfølgelig å være ute i naturen og se på plantene der, og demonstrere og diskutere med studenter. Så det er jo det jeg synes er aller, aller best, men å sitte nærmest i snøføyka og forelese litt, det er ikke helt dumt det heller. Det jeg håper at dere skal få ut av dette her, da. Det er jo litt sånn, det er jo ikke sikkert at det er helt det samme som dere håper dere får ut av det, men det jeg har tenkt da, det er at dere skal få en sånn litt sånn generell oversikt, og så at vi kanskje dykker litt ned i noen temaer, går litt dypere inn i det. Så dette er
skal ikke bli noen sånn komplett oversikt, for det ikke tid til. Da blir det liksom bare å fare over med en harelabb. Men jeg liksom håper jeg kunne inspirere dere til å kanskje lese videre, gå ut og se på planter til våren, og så videre, og så videre. Det er ikke noe planten, det er noe full utdannelse, det kanskje en liten ditt. Jeg tenkte jeg skulle si litt om meg selv, og da har jeg brukt disse bakgrunnsbildene som litt om meg selv, og dette et bilde fra en vegetasjonstype som jeg veldig, veldig glad i. Den ble grunnlendt kalkmark, som jeg også har hatt en del forskningsprosjekter på med truede og sårbare arter i sånne miljøer. Ser her draghode blant annet, som jeg har hatt et prosjekt på. Ja, andre, jeg synes dette er en veldig viktig tema for forskning. Nå har Marlene allerede sagt noe om spørsmål. Jeg kan også ta innspillchat, for det liksom sånn, hva jeg har tenkt at dere skal få ut av dette er noe en ting, men hva er det kanskje dere har noen tips eller ønsker om ting dere har lyst til å få ut av det? Så det vil jeg også gjerne vite om nå. Det ikke sikkert, jeg kan helt sikkert ikke oppfylle alle ønsker, men det er fint å få sånne innspill også. Så vil jeg også si da, at det er veldig gøy alt at det er så mange som har logget seg på og har lyst til å høre på dette. Jeg var så vidt innom Facebook og så at det var en del som jeg vet hvem jeg fra før, og som har sagt seg interessert eller at det skal komme og sånn. Jeg tenker, altså til noen av dere må jeg bare si at dessverre, jeg tror ikke dere har så innmari mye å lære, men det hyggelig at dere her allikevel, så må ikke ha for mye forventninger. Vi skal også snakke om plantesystematikk nå på 6 torsdager utover. Jeg driver også med, altså i tillegg til å holde på disse her åpen grunnlendt kalkmarkene, så holder jeg også på i Afrika, som kanskje en del vet. Jeg har en del forskningsprosjekter, en del student på afrikansk flora. Så for å illustrere det, da, så har jeg tatt med det fra Kalahari nasjonalpark i Sør-Afrika. Kalahari, han vet tidligere. Det kanskje litt for tørt for meg, da, men jeg veldig glad i sånne åpne, halvtørre landskap. Men tilbake til plantesystematikk da. Det er jo et rik av, altså vi deler jo opp levende i forskjellige rik, og det her det kan dere egentlig lese mer om i en publikasjon av Klaus Høyland, som det står referert til i den publikasjonen min. Men planteriket da, det består av forskjellige organismer som har klorofyll. Her i denne serien og i den publikasjonen jeg har skrevet, så er det begrenset til karpenter. Jeg skal komme tilbake til hva karpenter er, for det er som ikke helt snøring på det. Systematikk, som er del 2 i ordet her, det er læren om mangfoldet i en organismegruppe, større eller mindre, om dens utviklingshistorie eller evolusjon. For systematikk så klassifiserer man mangfoldet i gruppe. Man holder på med taksonomi og nomenklatur, skal jeg komme tilbake til. Og man kan også si at identifikasjon også er en del av systematikken. Det er i hvert fall en del av det som mange systematikere, for eksempel systematikere som er ansatt på herbarier, de bruker ganske mye tid på identifikasjon også. Ja, jeg mistet i toppen, men jeg tror jeg skulle si det. For klassifikasjon, på klassifikasjon så er fylogenetiske studier et veldig viktig redskap. Fylogeni, det er en hypotese om evolusjonært slektskap, som kan fremstilles på mange forskjellige måter. Jeg har tatt med noen forskjellige her, disse to her er fra denne publikasjonen min, og så er det noen lager de litt mer sånn for at illustrerte for å gjøre dem litt fattelige. Noen er veldig sånn
veldig nødtørftige, og kanskje ikke så lett å lese mye av, uten å vite litt på forhånd. Og det en del kan bli litt forvirret at, det er mange varianter. Noen er stående sånn sett der, eller liggende. Men det de har felles alle sammen, det er at det, begynner som regel da, en eller annen stammor ned her, og så tenker man seg at utviklingen går langs linjen her, og så splittes det ut forskjellige grupper, sånn som denne her fylgenyen her, som er for, landplantene. Så, det første som man tror har skjedd, det er at en grein av mosene har splittet ut, og så har resten fortsatt å evaluere, og så videre. Så det er liksom det som er prinsippet. Og der, hvis dere ser på det, så er det det samme som skjer her på andre, måten å sette disse fylgenetiske trærne på. Det er forgreininger, og det er greiner. Det er ikke veldig mer, komplisert enn det. Men det kan hende man må, jobbe litt med å, tolke noen ganger. Slike fylgenetiske trær, de kan man basere på DNA-data. Veldig mye av det som er av systematikk i dag, det er det kommer av en stor revolusjon innenfor muligheten til å, ha en DNA-data i systematikken. Når jeg så vidt begynte å bruke litt DNA-data i min forskning, så var det etter gresselig lang tid å få bare en liten håndfull med data. Nå kan stipendiaten min få kjempemasse data på veldig, veldig kort tid. Sånn at der har det skjedd en revolusjon som også har revolusjonert systematikken. Så de som, og dere som eventuelt har litt, husker systematikk fra litt tilbake, så er det nok noe vi skal huske litt opp underveis i den forelesningsserien. Man kan også bruke morfologiske data til å lage slike fylogenier. Det har vært gjort lenge. Fra langt tilbake, jeg skal ikke spekulere meg oppnår, men i hvert fall så er det noe man har gjort, lenge før man hadde DNA-dataene. Så det er jo ikke bare, å ende opp med et sånt fylgenetisk tre som disse her. Man har data, DNA-data eller morfologiske data, og så må man finne en fornuftig analysemetode for å finne det beste treet. Og man veldig, enkle datasett med noen få data om noen få morfologiske karakterer, og ikke så veldig mange eller kollekter man vil lage fylgenetisk tre for, så kan man faktisk gjøre det for hånd. Det er ikke verre enn det. Men blir det veldig stort og veldig mye data, så er det forskjellige store computerprogrammer som gjelder, og det er så mye, det kan bli vanvittig mye analysearbeid av det, som krever veldig store maskinkraft. Der har også skjedd en veldig revolusjon. Ja, når man da skal se, jeg tror kanskje jeg skal si litt mer om disse. At det, disse fylgenetiske trærne som jeg viser her, der er det, ser det står noen navn på forskjellige, grupper. Men når man jobber med, fylgenetisk trær i forskningen, så, har man ofte da art, eller, egentlig individer da, som er disse endene på greinene. Og så, så skal man da ut fra en sånn, et sånt fylgenetisk tre med, en mengde individer prøve å lage en klassifikasjon på det nivået man er. Man kan jo ha en slekt, for eksempel, som en studiegruppe, det er ikke så uvanlig at man da har flere individer av samme art, for eksempel innenfor en slekt, og skal prøve å finne ut hvordan skal vi, løse dette her med, å lage en klassifikasjon fra et fylgenetisk tre. At det, altså, det lager jo ikke noe, klassifikasjon, det er bare en, hypotese om, slektskapet mellom de enhetene man har studert. Så ja, her er satt altså dette er
det samme fylogenetiske treet her. Jeg kan kjenne igjen mye av det. Hvis det står blant annet på den der, bortsett fra at den bygget rundt 90 grader. Jeg kjenner at jeg angrer litt at jeg ikke lagde den figuren her en annen vei, men det kan kanskje bli for en senere utgave. Men i hvert fall, det er liksom tre utgaver av samme fylogenetisk tre. Og når man har et sånt fylogenetisk tre, så er det mange måter man kan så tenke seg, hvis dette er en familie av noen blomsterplanter, så kan man si at, ja, kanskje man skal si at vi har to slekter her, en slekt der, en slekt her. Det kunne være en løsning. Man kan ha en slekt her, en slekt her. Det er jo sånn ofte veldig subjektiv vurdering som systematikere må gjøre. Men det som har vært en veldig stor diskusjon, da, det er hva regnes som gode eller aksepterte grupper. Og da har vi et system for hva vi kaller forskjellige typer grupper. Og det er altså vi har i sånn tilfelle disse røde dotter kan tenke at det er individer eller arter. Og grupper som om man inkluderer alle disse individene, altså dette som er merket rett her, det er det man kaller for en monofyletisk gruppe. Der utgjør gruppa alt avkommet fra denne splitten her i tre. Og det er en sånn type gruppe som er allment akseptert. For eksempel frøplanter i denne fylogenetiske treet her, så er det selv om det er bare to greiner her, da, så er det alt som kommer fra denne greina her, inkludert denne gruppen. Et par andre termer som noen ganger kommer ut for, det er det som kalles for søstergrupp. Det er altså to grupper som kommer ut fra en felles splitt. Her har vi også to søstergrupper, disse to her. Og så har vi da utgruppe, som er det som vi alltid må bruke hvis vi har lyst til å orientere tre, for det er liksom den som skal sette retning på tre. Og det er da en, man velger et sånt fast fjernt beslekta individ eller gruppe. Noen ganger så får man høre at og nei, men den gruppa der, det er en parafyletisk gruppe. Og det man tenker på, det er en gruppe sånn som dette er, det er de røde dottene igjen, de danner en gruppe. Og vi ser da at her har man kuttet ut noe av det som var den monofyletiske gruppa her borte på venstre. Og når man da tar med alt innenfor en sånn monofyletisk gruppe, da kalles det for en parafyletisk gruppe. Og det har vært diskutert frem og tilbake, opp og ned, ganske hissig blant systematikere, om er dette greit eller er det ikke? Er det greit å ha en parafyletisk familie, for eksempel? Og noen vil da si at men, i en linje sånn som dette her, så kan det jo hende at noe bare endrer seg voldsomt, mens det andre fortsetter å være like, akkurat makene som har vært standig. Hvorfor skal ikke det som er igjen få lov til å være en, for eksempel slekt? Innenfor en familie. Jeg kan lese side på side i en diskusjon. Dette er da aksepteres av noen. En parafyletisk, typisk parafyletisk gruppe ved karlsporeplantene, for her har man en gruppe hvor man har alt avkommet etter den greina her, men man har kuttet ut frøplantene, så da er karlsporeplantene en parafyletisk gruppe. Og så til slutt da, det som kalles for en polyfyletisk gruppe, det er en de røde dottene, som da er en gruppe som plukker litt herfra og derfra, kanskje etter bare på grunnlag av likhet i en eller annen morfologisk karakter, som for eksempel antall pollenbære. Der kan det være arter fra veldig mange forskjellige steder i systemet som har det samme karakteren.
Så det var bare litt sånn for å gi litt innblikk i hvordan systematikere jobber og ved hva vi har å slite med. Veldig irriterende at jeg mister oversikten. Ja, skal jeg si litt om klassifisering og taksonomi og nomenklatur? Klassifisering er, som jeg sa, noe av det som er det viktige innenfor systematikken. Og en klassifikasjon, det kan man jo fremstille på mange forskjellige måter, men går jo på det å gruppere for eksempel art. Jeg har brukt blodstorkenebb her som et eksempel. Blodstorkenebb kan man gruppere sammen med andre arter i en slekt, storkenebbslekt, som man gjenperer sammen med andre slekter i storkenebbfamilien. Så er det der med å lage et sånt hierarkisk system av alt liv. Og, så det vi bruker for tiden, som har vært ganske lenge, da, det er et hierarkisk system som hvor art inkluderes i slekt, som inkluderes i familie, som inkluderes i orden, og så videre. Det bygger jo til en stor del på Linnés arbeid. Fra Artsdatabanken så er det en annen måte å fremstille klassifisering på. Der har vi igjen storkenebb, i storkenebbslekta, i storkenebbfamilien, og så videre, og så videre. Det har vært også diskusjoner om hvor bra det er å klassifisere eller gruppere organismen på den måten her. Og for en del år siden så kom noen opp et alternativ som kalt for phylokoden, hvor det navner greiner i et phylogenetisk tre i et hierarkisk system. Det er fått en gjennomslag enda, heldigvis vil jeg si, for jeg synes det virker forferdelig tungvint, og det vil liksom snu opp ned på alt, men hvis dere kommer ut for dem med fyllkode, så vil vite at det navner greinene og ikke i et ikke-hierarkisk system. Trykket taksonomi, det brukes noen gang litt sånn synonym systematikk klassifisering, da. Men sånn, i litt mer snevere forstand så er det jobben man gjør når man beskriver arter, slekter, familier, eller navn, for eksempel lagbestemmelse, nøkler, flora og alt mulig sånt, det er liksom mer sånn ren taksonomi, da man gjort den der litt mer hypotesedrevne klassifiseringen ved hjelp av fylgenetiske trær og karakterer og sånn. Og så er det den jobben å få dette ned på et format som man kan formidle til andre. Og nomenklatur, det er regler for navnsetting, og der er det forferdelig strengt og omfattende og skrevet side på side ned med regelverk for det. Så det. Og det er rene jussen alt sammen. Jeg har bare laget et litt eksempel som dere kan se på selv i denne publikasjonen på nomenklatur og hvordan man setter navn på planter. Ja, skal vi se om man har lyst til å bevege seg videre. Sånn, ja. Ja, da skal vi gå litt mer inn på utvikling av eller landplanter. Fordi altså når landplanter, eller altså før landplantene så var det jo jorda ganske da var det ikke så mye som skjedde på landjorda, og å leve i vann eller hav i forhold til å leve på land, det er ganske forskjellig. De første landplantene, de hadde ganske store utfordringer. Vi skal se litt på dette her, for det gir liksom litt sånn bakgrunn for hvorfor har landplantene alle de strukturene som de faktisk har. Det som er felles for alle planteriket, det er at de har kloroplaster som driver fotosyntese og lager sukker, og senere stivelse, cellevigger og cellulose, de har lagring av stivelse som opplagt næring. De har en
felles type celledeling. Så dette er felles for alt av planter, eller det aller, for det aller meste. Jeg har satt på en sammenligning mellom en alge, som da er noe som lever i vann, med en karpe, så det er en valg eller hva som helst. Og, altså det er jo ganske opplagt at selve plantekroppen er ganske forskjellig, og det kommer av veldig mye forskjellige ting og mye utfordringer som landplantene hadde når de krabba på land. Så begynner i bånd, så har algene, de har ofte et eller annet festorgan, men det fungerer bare som forankring. Det er ikke behov for noe mer. Mens en plante på land, den trenger også forankring, men den trenger også å få vann og næringsstoffer. Det trenger ikke, det med opptak av vann og næringsstoffer trenger ikke en alge å bry seg om, for den tar jo vann og næringsstoffer direkte fra vannet. Det kan da gjøre gjennom hele plantekroppen. En plante står jo som regel oppreist, selv om vi har noen krabbende klatrende og sånn også. Det kan de gjøre fordi at de har en stengel med ledningsvev og støttevev som holder planten opp. I tillegg til å holde planten opp, så kan det i dette ledningsvevet skje transport av vann og stoffer som trenger. Det kan eventuelt i stengelen grønt, så kan det være litt fotosyntese også i stengelen. Alge, den trenger ikke å ha noe støttevev, for den bare holdes opp på vannet rundt og oppdriften, så det er enkelt og greit. Og transporten, den skjer direkte mellom cellene i blad, eller cellene i plantekroppen og omgivelsene. Og den kan også ha gassutveksling direkte med vannet, CO2 og O2, oksygen og karbondioksid. Det er ikke så enkelt for en plante som lever i lufta. Den trenger også gassutveksling, men for at den kan jo ikke bare gjøre det fritt med lufta, for da vil den også tørke ut forferdelig fort. Sånn at og det med uttørking, det er et problem for landplanter i det hele tatt. Og da har de, hjelper med det, så har de en cuticula, som er en sånn vokslag som forhindrer vanndamp. Og alt, men som også da sperrer for gassutveksling. Sånn at i stedet så har de fått seg spaltåpninger, som er det stedet for gassutveksling mellom og lufta omkring. Og til slutt da, så har landplanten også måttet utvikle ganske sånn spissfindige måter å reprodusere på, fordi at det er og for å beskytte kjønnscellene, fordi at det at ikke hele formeringen skal tørke bort. Mens det trenger ikke algene å bry seg om i det hele tatt. Dette vil gi litt, sånn, litt bakgrunn for hva dere vil se av strukturer hos planter etter hvert. Ja, jeg har lyst til å starte med en veldig forenkle oversikt over landplantenes utviklingshistorie. Utviklingen startet ned her et landsted, og da var det nok sannsynligvis sopp som kom først og spilte, kanskje også spilte en viktig rolle i kolonialiseringen av land. Det vet vi ikke så veldig mye om, for at soppene er eller de første organismene her, de var ikke så veldig mye sånn fast fisk i dem, sånn at det blir jo litt begrenset av mye som er bevart som fossiler. Men man regner med at sopp i en eller annen form kom først og spilte en viktig rolle. Og akkurat i går eller forgårs eller sånt, så var det sett en stykke i Ung Forskning NO, som hvor det går med inn på dette med at eldgammel sopp kan ha livet på vei etter at jorda var dekket av is, snøballjorda. Så det er jo veldig, veldig tidlig i livets utviklingshistorie.
Ja, hvis vi ser på den forenkle oversikten, da, så har vi da osene, som vi regner med som den opprinnelige gruppen innenfor landplantene. Det er det man kan kalle for det mest primitive, og nå har jo da Dansk Forening et eget, eller Moseklubben, eller et eget mosekurs, og det står det heller ikke noe om i den publikasjonen min, så det hopper jeg stort sett glatt og elegant over her. Vi skal da konsentrere oss om en gruppe her, som med en feltsbetegnelse kan kalles karpanter, består av gruppa karsporeplanter og til slutt frøplanter. Vi ser her at her står det noen sånne greier på disse greiene, og det ser man ofte på fylgenetiske trær, at man sier noe om hva er det som har skjedd i denne, langs den utviklingslinja. Og langs den utviklingslinja som går til karsporeplanter og frøplanter, så er det da et par, jeg skal komme tilbake til punkten vi kan ta det, jeg tror ikke vi tar det nå, men hvis vi da går videre til frøplantene, så er utviklingen av frø et sånn veldig viktig nyvinning i denne evolusjonen. Så da skal vi gå mer inn på det der med de nyvinningene som skjedde da at mosene hadde splittet seg bort der, og som førte til dannelsen av karplantene. Jeg forstørrer opp litt det som sto her, for det er så smått. Det som sto der, det var at under utviklingen av karpantene så fikk man en dominerende sporofitt, kom tilbake til det her, fikk utvikling av ledningsvev. Ledningsvev, eller ledningsstrenger, det er så mange vet, som mikroskop, tynn rør, stengelen hos plantene. Vi har to typer, vi har vevev og silvev, og de transporterer henholdsvis vann og næringssalter, og transporter organiske stoffer som sukker. Og de er også, det er å si seg litt selv på en måte, vevev det har også det har en avstivningsrolle også. Hvis dere har lyst til å se mer om dette, så kan det, er det en ganske fin liten artikkel om det på Store norske leksikon NO, så da kan du slå opp ledningsstreng der, så kan du lese mer om det hvis du har lyst. Det med dominerende sporofitt, derimot, det er kanskje litt sånn gresk. Det kommer av at hos veldig mange organismer så har vi det vi kaller for generasjonsveksling. Man har forskjellige to stadier, som regel, som veksler mellom haploid og diploid. Og så det haploid og diploid, det går på det genetiske materialet og antall kromosomer. Så for det diploide så har man to ikke sett med kromosomer. Det er sånn som de fleste dyr og vi mennesker også har to like sett kromosomer i kroppen vår. To like. Og en organisme som er diploid, som har disse to likesettene, det kalles for en sporofitt, for de produserer sporer, i hvert fall. Vi vil jo ikke si at pattedyr produserer sporer, de produserer kjønnsceller direkte, men det er jo ikke tema her nå. Motsatsen på en måte sporofitt, det er en gametofitt. Den har sett med kromosomer, det man kaller for haploid, og den produserer kjønnsceller. Hos alle karpantplantene så har man denne generasjonsvekslingen, selv om det ikke er like åpenbar hos alle sine, og den er også veldig, veldig redusert, spesielt når vi kommer til blomsterplantene, dekk for at det er den metofyttgenerasjonen veldig, veldig redusert. Det kommer vi tilbake til. Ja. Som sagt, mosene var først, men mosene så begynte det å komme organismer sånn som dette er. Og her er eksempel på den eldste man kjenner av disse første karsporeplantene.
Man ser at tida flyr vanvittig fort. Vi har Sonja, som levde for ca. 450 millioner år siden. En slekt av sånne veldig enkle planter. De eldste karplantene kjenner til. De var noen få centimeter høye. De vokste på fuktige steder. Og sånn så en sånn plantekropp ut. Det var et veldig primitive røtter. De hadde grønne stengler som drev fotosyntese. Veldig primitivt ledningsstøtte. Og så produserte de sporer i sånne sporehus, eller sporanger. Det var hele greia, ikke store mye å skryte av. Denne koksonen da, den tilhører gruppa urbreiner, som var en sånn gruppe som levde fra 430 til 390 millioner år siden. Det vil si at de var så dominerende på jorda rundt 160 millioner år. Så at det gikk ikke så veldig fort i begynnelsen med evolusjonen av landplantene. Det tok sin tid, og det var mye, mye smått, særlig i starten. Her er det noen eksempler på sånne sporofytter, som var det dominerende stadium av karplantene her. For å sammenligne med mose, så er det, og det der med at sporofytten har blitt dominerende hos karplantene, så er mosene, sånn som en bjørnemose her, der er det gametofytten, som er den, altså det haptiske stadiet, som er dominerende, og så skjer det en befruktning her, og så vokser opp en sporofytt som prøver å lage sporer. Det er liksom på en måte snudd litt opp ned hos mosene. Ja, da skal jeg snakke litt om de nålevende karsporplantene, og vi snakker litt om de som, hvordan de så ut for lenge siden. Vi har da som karsporeplanter, det er litt lett som blir forvirret, men karsporeplanter, det er de som har disse karrene eller ledningsvevet, og som formerer seg ved sporer, i motsetning til frøplantene som formerer seg med frø. Her kommer vi inn på dette her igjen med liksom, fylgenetiske grupper og nyere resultater. Det er sikkert mange flere enn meg som har vært vant til å tenke at liksom, man har tre grupper med karsporeplanter. Vi har stokkfotplantene, vi har snellene, vi har breinene. Men det viser seg at snellene de har vanvittig til felles med en gruppe breiner, sånn at de kan liksom ikke, hvis de skal skilles ut som en egen gruppe, så ender de opp som en profiletisk gruppe. Det har man ikke ønsket. Det er mye sånn, altså med stengelanatomi og sånn, som knytter breinene og snellene sammen, så de er da nå regnet som en gruppe, og at kråkfotene regnet som en annen gruppe. I publikasjonen min så er jeg har en sånn ganske stor tabell hvor jeg har en sånn systematisk oversikt over grupper og familier. Så jeg bruker det litt sånn her nå for å liksom, at vi skal holde litt styr på hvor vi er. Så det første som kommer i den tabellen, det er kråkfotene. Så jeg skal snakke da litt om de først. Kråkfotene, det er en veldig gammel gruppe. Det var store trær i karbontiden, det er det jo også for så vidt del snelleplantene som var, men nå skal vi prøve å holde oss til det nålevende plantene. Den er ikke så stor i Norge, så er det ca. 12 arter. Her er liksom eksempel på de der ute kråkfottrær, ser jeg en målstokk her på 4 meter, så det var skikkelig svære greier, og det er bladarr som er oppover og forstørrelse av stammen. Men det som finnes igjen av kråkfotplanter nå, det er stort sett veldig, veldig smått. Her er et eksempel på en art i kråkfotfamilien, nemlig ny kråkfot. Medlem av kråkfotfamilien, de har stort sett stengel som er lite for greina, små nåleformer blad, bladene sitter oppover stengelen her, så veldig mye rotsystem. Og så
formerer det seg ved hjelp av sporer, og disse sporene de sitter i sånne sporehus som samlet i aks på toppen av sånne spesielle skudd. Så der kan du se at det noen små blader, og innenfor hver av disse små bladene så sitter dyreformet sporehus. Dette er et av de bladene. Dette sporehuset ser sporer som kan se ut noe sånt som dette her, som da vokser opp til en gametofitt. Denne her, den er ikke sånn man ser noe særlig av ute i naturen. Og det, når jeg kommer tilbake til beregnene, så vet gametofitt om man kan mer se ute i naturen, eller i hvert fall hvis man sår sporer. Men det er sånn, ganske sånn, litt sånn knollformet, og liten, dette er jo en separat liten, på en måte, med halvt sett av kromosomer og sånn her haptid. Hvor det da, den vokser, og så når den blir stor og sterk nok, så begynner den å lage området hvor den kan produsere kjønnsceller. Da får den type spermieceller og en eggceller. Og ved vått og fuktig vær så kan de spermiecellene svømme over til eggcellene, og så kan man få en ny liten kroppfot. Da har vi, hvis vi ser på tabellen min igjen, så har vi da kråkfotfamilien, har vi da vært innom. Jeg synes det er gøy å vise litt mangfoldet i blant kråkfett, eller disse er mest primitive gruppene, sånn at jeg synes det er vel verdt å bruke litt tid til det. Og jeg kan ikke være så komplett når vi kommer til blomsterplantene, men nå gjør vi det sånn. Vi har to andre familier av krokfoten i Norge. Vi har dvergjemnfamilien og brasmegrasfamilien. Og brasmegrasfamilien har vi under her. Det er vannplanter som har blader i en sånn rosett som er festet ned i bånd og i mudre. Og tilsynelatende en sånn veldig enkel liten sak. Hjemme å ha sånne veldig tynne, lange blader er veldig typisk for planter som vokser i neddykket i vann. Og da er det liksom om å gjøre å få stor overflate i forhold til volymet for å kunne ha gassutveksling. Så det ser man i veldig mange plantegrupper som har arter som lever ned i bunnen av vann. Men man kan se her på liksom kan se at det er noen kompliserte strukturer her også. Dette er nok, de er litt mer med dem enn de egentlig ser ut som. Og de danner sporanger ved basis av bladene, og vi skal ikke gå inn på alle detaljene her, men det er i hvert fall de har spordannende vev her. Det som er utrolig festlig med disse her, og det er veldig fascinerende, det er at denne lille knerten her, for det er jo bare en sånn 15 centimeter eller sånt, den har sekundær tykkelsesvekst. Det er en sånn type tykkelsesvekst som trærne våre bruker til å få en tjukkere stamme når de vokser. Så dette er, og det er jo helt sprøtt at en så liten plante har sekundær tykkelsesvekst, så dette er en rest, evolusjonær rest fra den giganten. Dette her er jo den brasmegras er den nærmeste slektingen til disse kråkefottrærne som jeg snakket om i sted. Så disse her stolte, flotte trærne har gjennom evolusjonsgang blitt redusert til en sånn lite knøtt ned på bunnen av en skjær. Ganske utrolig. Sånn kan det gå. Den siste familien blant kråkefotene, det er dvergjemnefamilien, som vi har vel bare en art i Norge, som er, kanskje noen har sett på fjellet, det er jo sånn veldig enkelt skudd med sånne små blader igjen, og så er det sporehus i toppen her. Den produserer to typer sporer. Jeg skal ikke gå så mye inn på det her nå, for det er en lang historie.
makrosporer og mikrosporer. Der er det også skjer den befruktning mens det fremdeles er på plantene. Ja, i tropene finnes det jo ganske mange andre arter, men også er det bare den lille få centimeter høye saken. Det var kråkefotplantene. Så var det snellene da, som er en måte en tredje gruppe av karspotplantene. Som dere ser her i den systematiske oversikten, så står den sammen med to bregnefamilier, for det er der den hører til. Selv om den ser jo veldig, veldig avvikende ut fra mye annet. Dette er en familie med slekt, åtte arter i Norge. Og de har sitt veldig, veldig spesielle utseende med en stengel som er leddet, altså den delt i ledd, som her så er det ledd og ledd oppover, og så er det en sånn slags bladkranser. Og i likhet med veldig mange av de plantene jeg snakket om nå, så er bladene små og nåle vel skjellforma. Det kunne være lett å tenke seg at dette her som stikker ut her fra disse kransene er blader, men det er også det er greiner, stengelen. Sånn at bladene, det kan man jo praktisk talt ikke se, for de er bare sånn bitte, bitte små skjell. Men hele planten er jo grønn og driver fotosyntese, så den trenger egentlig ikke disse bladene så veldig. Så har de samlinger av sporehus, sånn i enden av en stengel, samme måte som krøkkfoten hadde, men en litt mer avansert sporehusbygning, for sporehusene sitter på undersiden av sånn der paraplyform av blad. Her ser vi liksom bare av paraplyene her, så sporehusene sitter under der. Men så lager de bare sporer og slipper dem ut til vær og vind. Sporene, det er det var en veldig interessant en liten ekstra finesse. En ting er at de er grønne, så de kan drive fotosyntese og greie seg litt selv. Uavhengig av moten. Så har de noen sånne lange armer, som kalles for elaterer, som spriker utover i tørt vær, og så ruller de seg sammen i vått vær. Så dette er hvor man hjelper til med å spre sporene liksom, hvis de lander på bakken og det blir litt sånn, tørt og fuktig om hverandre, så kan det liksom kravle seg litt av gårde. Jeg burde kanskje hatt litt mer om vegetative bygningen. Altså her, denne åkersnelle som jeg har brukt som eksempel her, den har to typer skudd. Den får en sånn en stengel om våren, som det er samlinger av sporehus, og så når den har spredt sporene sine, så kommer sommerstengelen med grønn. Da visner dette her ned. Så snellene danner også, formerer seg også sporer, og da for å få noe kjønnformering, så er det nødt til at sporene må spre til en gametofitt, som kan se ut noe sånn som dette her. Den er underjordisk, og den kan leve i mange år, og den er vel ikke funnet i Norge i det hele tatt. Så det er utrolig sjeldent å komme over. Men i likhet med gametofitt eller kråkefotplantene, så har de også spesielle organer hvor de danner kjønnsceller. Og her er det bare tatt med et eksempel på en sånn spermatozoide, som er en sånn hannlig kjønnscelle. Jeg burde kanskje nevne også at altså disse her, det står det for så vidt i kompendiet også, men alle disse illustrasjonene her, det er hent fra en bok som heter Kormofittenes taksonomi, og jeg har vært veldig glad i disse her fine, enkle skissene bestandig, og en del strev så greide jeg å få tak i sønn og datter til han som har laget disse tegningene, en danske som heter Jonsen, og han
Så jeg fikk da tillatelse fra dem til å bruke, disse skissene i kompendiet mitt, så lenge det altså var til utdannelse av folk og ikke av formidling og ikke til kommersielt bruk. Så det satte jeg veldig stor pris på. Jeg er veldig glad i dem for det. Ja, skal vi si noe mer om sneller da, tror jeg? Jo, vi har et slide til om sneller. Så, ja. Nå var vi inne på åkersnella, som hadde liksom to med stengler. Skogsnelle, som har kanskje en snelle mange har vært for, den har en type stengel. Så den får liksom regner og sporehus på samme planta, og det gjelder veldig mange andre, så det er liksom åkersnelle som har litt sånn spesielt. Jeg er veldig glad i sånne der gamle bransjer fra gamle bøker, så her synes jeg fant en veldig søt liten bukett sneller som jeg tenkte jeg måtte ta med. Vi har åkersnelle, og så har vi tror jeg det skal være elvesnelle i midten der, og fyrsnelle og skavgras, som du har noen greiner i det hele tatt, eller veldig, veldig få greiner. Den har til gjengjeld vært som en gryteskrubb. Han har laget, når det har tatt sammen mange stengler og har skrubbet grytene med det. Ja, og skogsnelle, da har jeg som den eneste, i hvert fall snelle hos oss, da, greiner som igjen er for greina, så de blir veldig sånn søte, elegante små planter på skogen. Da er vi til slutt på bregnene, og da er det altså bregne minus sneller, som er en veldig stor og mangfoldig gruppe, mye, mye større enn disse to andre gruppene av karrisporplanter som vi har vært innom. Motsetning til det forrige, så har de et godt utviklet rotsystem. De har en stengel som kan være kort, lengre, og ofte så er det en jordstengel, sånn som her. Der kan, tror jeg man kan tenke seg at det er jordoverflaten går her. Så er det en kort stengel som bladene går opp fra. Og bladene har stilk, kortere lenge stilk, og så har de en bladplate som er ofte veldig oppdelt, i hvert fall delvis oppdelt. Og kan vi også legge merke til at her, nå er vi kommet til en gruppe som har store, flate, avanserte blader, i motsetning til disse her små nåle- eller skjellformede bladene som vi stort sett har hatt på de gruppene vi har sett på hittil. Og det ligger veldig mye sånne karakterer for å bestemme bregner i denne forgreiningen og hvordan sporehusene ser ut og alt mulig sånt nå. Og det er som sagt en veldig stor gruppe. Jeg har litt kaffe, så jeg tørker helt ut der. Altså, vi har hatt krokfotplantene, bregner, sneller, vi har snakket om snellefamilien, og så har vi resten av bregnene, som er med tungfamilien, og så videre, og så videre. Jeg skal si litt om dette med eusporangiate, leptosporangiate, ganske snart. Så har vi da en røys med bregnefamilier. Og det er, jeg synes nesten det er litt frustrerende, for det er nesten hver art sin familie i Norge, men det får vi bare finne å si, det er sånn brennsystematikerne vil ha det. Så det er liksom litt vanskelig å liksom trekke fram noen spesielle brennefamilier, men det vi kan gjøre, det er å se litt sånn kjapt på livssyklusen hos brenner. Folk har et veldig sånn ambivalent, eller noen elsker livssykluser, og noen hater dem, men det kan være greit å ha snakket med folk som blir, åh, det med livssykluser som de fikk på, hadde på videregående, det var det verste med hele biologien. Men jeg tar sjansen på en liten livssyklus allikevel, for jeg har for så vidt vært inne på det tidligere også med under kråkeføttene. Hvis vi har denne voksne bregnen igjen, da, så har den lager den sporer på sporehusene som kanskje er under bladet eller andre steder, skal vi se på. Så skjer det en meiose eller en reduksjonsdeling hvor man får halvert antallet kromosomer. Eller halvert mengden.
med genetisk materiale, sporer, som da kan spres for vær og vind. Og når de sporene da finner et fornuftig sted å vokse, de trenger virkelig et fornuftig sted å vokse, for at de må ha vann av flere årsaker. De er selvlagt tykke, kalfetter på tallet, så det er da en sånn gametofitt. Og de er små, en centimeter eller sånt i diameter. Et selvlag, som sagt, de tørker ut for et godt bord, sånn at de må ha nok med vann. De lager også kjønnsceller i forskjellige organer på det der lille protalluset, eller forkim heter det også, for at det kunne jeg skrevet. Hanngameter, hundgameter, altså eggceller og spermatozoider, som det da skjer en befruktning her et eller annet sted på forkimet, og så kan det stoppe en ung bregne fra forkimet. Dette forkimet eller protalluset, det kan man være heldig å finne i skogen. Det er ikke så lett å se hva som er hva, for det er jo bare sånt lite tynt grønt flak. Men i noen frøforretninger, de selger bregnesporer, så da kan man dyrke sine egne bregnesporer. Det er jo litt gøy, da kan man se skikkelig hvordan dette forkimet ser ut. Og så er det bare litt mer sånn detalj om både det der forkimmet med hvordan det ser ut med der hvor det dannes celler og spermatozoider. De må jo også da ha disse spermatozoidene, de må jo ha fuktighet også for å greie å svømme bort til der eggcellen er. Denne her trenger vann både for å leve, men også for at spermatozoidene skal få svømt og befruktet eggcella. Sånn kan det se ut på baksida av tegneblad i snitt, der hvor man har, ofte så har man sporhus som er dekket av et eller annet form for slør, som man kan komme mer inn på hvis man går på bregner i detalj. Ja, som sagt så er det fryktelig mange bregner familier i Norge. I publikasjonen min så har jeg gått litt inn på noen av dem. Men jeg vil ikke gjøre det her, for jeg synes det blir litt for mye sånn oppramsing. Det er liksom med litt grann for å vise variasjonen. Blant annet representanter for ormetungefamilien, ormetung og marenøkkel. De hører til denne gruppen her som kalles for ausporangiate bregner, som er bregner som har sporhus, altså jeg har skrevet sporanger, sorry, jeg burde skrevet sporhus for å være litt konsekvent. De har sporhus med tjukke egger, i motsetning til de leptosporangiate bregnene, som har sporhus med tynne vegger, som er de aller fleste bregnene. Ja, bare litt sånn her for å vise litt variasjonen innenfor bregner. Tisselrot, som har så veldig oppdelt blad, forholdsvis enkle blader. Sporhus, som sånne mørke dotter på baksida. Enstap, jordstengel, og så kommer det opp skudd hele veien her. Det gjør at enstapet er virkelig sånn fest og invaderende art mange steder. Den er fryktelig vanskelig å bli kvitt på grunn av den jordstengelen her. Og den er det vi kaller for kosmopolitt, altså den finnes i hele verden. Og den er i en del høylandsområder i Afrika, så er den virkelig, virkelig skikkelig pest, men også på vestkysten, vår vestkyst, kan enstapet bli en fryktelig pest. Og så har vi Utsving, som et annet eksempel her. Einstapen, den har liksom sporanger, sånn sporhus, basert sånn langs kanten, i motsetning til de definert sysselrot. Så har vi strutsving, strutsvingfamilien, som har
sporhusene på særskilte blad. Det det noen av breiene som har egne blad som produserer sporer, og da fylle hele greiene, da bare de brune med de sporhusene sine. Så det var liksom bare for å vise litt grann av variasjonen i breiene. Og hvis dere har lyst til å dykke dypere nedover i det, så det jo, kan dere lese litt mer i kompendiet mitt. Dere kan lese en god del mer i Jan Wesenberg sitt lille breinebok, Norsk Botanisk Forenings lille breinebok, og i Flora og mange andre steder. Så det blir da avslutningen, som det jeg skulle si, men da kan jeg, altså nå skal Marlene snakke litt, kanskje komme spørsmål. Har vi hatt denne forelesningen her nå opp i februar. Neste gang så skal jeg begynne på litt frøplantene, litt innledningsvis om frøplantene og basale grupper innenfor frøplantene. Men da tror jeg overlater ordet til Marlene. Hun vil si noe mer om forskjellige. Ja, det først og fremst vil jeg si takk til deg, Brita. Og for strålende foredrag, og tusen takk til alle dere som var med og deltok og stilte spørsmål.